I Jesu navn. Jesu blå Guds blå. Tøy at Jesus god. Trust du ikke tøy, så du en falsk lærere. Av ringast sort, og til Jakob Dahl. Og her Trondheim. Gjerninger apostlene 20:28. Take heed therefore unto yourselves, and to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he has purchased with his own blood. The church of God, which he hath purchased with his own blood. Så var det Guds blå som kjøpte hans kyrkjo. Var det her? Guds blå? Så hugsa du god. Så hugsa du god separat eller atskilt fra Jesus. Ja, så kjenner du slett ikke Jesus. Hvis du ikke tar du hugsar god forbindet her ved Jesus, så kjenner du slett ikke Jesus. Takk det samme til klotte. Vi leser Luther. Jeg leser bare til her som det stender. Nei, la meg lese verset. So habt nun Acht auf euch selbst und auf die ganze Herde, unter welche euch der Heilige Geist gesetzt hat, zu Bischöfen, zu weiden die Gemeinde Gottes, welche durch sein eigen Blut erworben hat. Gottes sein eigen Blut. Og så kallar lutherska kyrkjan, og kallar seg et Luther. Luther skammast vitt i arbeidsbord. Gamla danska. Så giver akt på eder selv og den ganske jord, iblant hvilken den hellige ånd satte eder som tilsynsment, at vokte Guds menighet, hvilken han ervervede med sitt eget blod. Det vil si at Jesu blå Guds blå, hatta lærer og boar Jesu Kristi guddomsløyka. Ja. Guðbrandur. Af því hafi gátt á sjálfum yður og á allri hjörðinni meðal þeirra sem yður setti heilagur andi til biskupa, að stjórna safnan Guðs, hverja hann hefur endurleist sínu eigin blóði. Stjórna sána í Guðs som hann hefur endurleist við sin egna blóði. Så leser vi hendan her alexanderska sandmannen Jakob Dahl, som Folkekyrkjan brukar, og Heimamisjonen. Ja, det ser ikke. Djeve gater om tykken sjálvar og om alt det fylgje som har i anden og sett tykken som tilkjønner menn i fire. At røkta herrans kyrkjuli som han har vunnet seg ved sin egna blåe. Hatta sier bare til at Jesus, hvor var det som lett ut blå? Jesus. Ok, han Herren. Ja. Det lærer ikke til at han god, og at det var Guds blå. Sart du det? Til nek sterskere og bedre hvis stendig god.
Og Textus Receptus handritene sier god. Så stender under her mång handrit hava gods. Ja, men gods er nek betre. Hvor sier det ikke til? Hvor skriver det ikke til? At det var gods blå som kjøpte meg, det er det rette. Det er i sannførder om, det vet jeg at det er. Victor er rett. Men hette her lorst her, hva man til å si? Veri hirar ut til Guds kyrkjo, som Herren er vunnet seg, og golde vi som blåe. Her skriver det bæge, ikke handler til bæge, Guds og Herrens. Det er annet for Guds, edla Herrens, men som han hever, kjøpt vi som egna blåe. Det er ikke vera, som det skriver her i røvrikje. Det er vera, kyrkjo Guds, som han hever kjøpt vi som egna blåe. Det boar og lærer Jesu Kristi goddomløyga. Hvor er det som stjeler Guds år ur hjørstunnen av falskje? Til Satan. Og stjeler han året ut ur hjørstunnen, ja, hver bedre er stjela det hvis han får stjålet det ur sjálfare Bibelen ikke der. Han kan ikke stjela det ur en Bibel som du hever, men han kan stjela det ur en Bibel og selja der henne og i stedet for det sånne. Så hever han stjålet Guds år fra her. Og tog øysene ur til hjärsta, til å ta kjemur Guds sanne år ikke langer inn ut ut hjärsta. Markus 4, vers 15. Og her sier det teg ved vekkanten, her året vil såa. Men ta i teg av hørst, kjemur Satan alt for i ått, og tekur borstur året, som var såa og hjørstetorra. Tekur borstur året, han stjeler det, han napar det. Det er det som han gjør. Han rikker det fra der. For det første måste du hava det sånne bøyblene. Henne hava vid King James bøyble tryggvande. Og vi gøyma Guds år i okkara hjørstun. Vi leser det, vi høyrer det, vi studerer det, vi eter det, vi vilja akta det. Og det skal ungen Satan og ungen Satans tænare komme å stjæla Guds år fra okkon. Iver okkara deia kropp. Gjør så vel.